Vi er her. Endelig er vi her. Ja. Det skal bli herlig å komme inn og se mange fine båter på det som sies å være verdens største båtmesse, Boots i Düsseldorf. Og det står at de elsker båt over hele byen her. En skikkelig god båtstemning i denne byen i dag. Yes. Vi skal stikke inn nå først i hall nummer 3, og der tror jeg vi treffer et par norske merker. Ja. Vi går og ser. Ja. Fine båter. Mareks norsk båtmerke fra 1973. Etter hvert flyttet ut til Litauen, men du verden, vi skal være stolte av Mareks-båtene. Veldig klar for å besøke ombord i Mareks 440 Scandinavia var det. Det er altså mindre bysse enn i gourmet. Det er hovedforskjellen. Ok. Jeg har lagt merke til en ting. Taket. Ja. Så deilig. Han kunne åpne veldig fint bak å få det her helt også. åpent. Ja. Masse plass til å sitte ute. Deilig. Og så er det veldig kult med denne her, som du kan... Det er litt av de løsningene der nå på flere av båtene, Ja, det er det. som vi har sett før. Ja. Kjøleskuffer, kjøle. Deilig med så mye lys da. Ja, det er en veldig lys og fin båt, og interiørfargene som er valgt her også er jo veldig med på å gjøre det lyst og fint. Så er det de stolene igjen. Der kjenner vi egentlig fra Viknes, tenker jeg. Åpne vindu der, ja. Med rett og slett en mulighet til å gå ut, hvis man vil det. Der kom TV-en. Sorry. Det er en smart løsning. TV-en kan Man virke sitter til både alle. ute, aktiv og inne. Fin førerposisjon, tilpart ratt selvfølgelig, så du kan ha det behagelig om du sitter eller står. Det er veldig grei du er her og det er fint da. se og våkne opp med den utsikten. Da. Ja. Kan bare legge og se på bølgene. God plass her også. Egentlig to senger kanskje. Og så ble det en sofa. Garderobeplass. Frosta dører. Dusj og dusjkabinett som du bretter rundt deg. Foldedører til dusjkabinettet. Dusjen der oppe. Romslig, fin høyde. Veldig god høyde. Jeg må strekke meg til taket. Ja. Det er bra. Ja, det var hyggelig. Kan man åpne vinduene i vinduene. Ja. TV her også, gitt. Må være veldig mye dårlig vær der disse båtene går. Veldig fint ball her også. Virkelig. Mye speil, mye lys og veldig mye utsyn. Det synes jeg er veldig deilig når du er i båt, at du kan se ut. Og du finner lagringsplassene. Ja. Det er masse lagring her. Det er helt sikkert i Ja. trappen også. Nice. Yes. Da må Ludvig gå. Litt ut, ja. Sånn, ja. Smart løsning.
Her, ja. Med solskydd. Og plass til I hvert fall 3. En veldig fin løsning. Nei. Takk for her, Marek. Takk for her. Her alle som jobber her sikkert. Ja. Er det et norsk kort der? Ja. Thomas Ekholt Ålerud. Benjamin Schjøll. Og det var det. Chanot, ganske like, og en katamaran. 33 fot. Hvordan vil dette skroget ligge som en katamaran, ferge? Det vel egentlig seilbåter som I utgangspunktet ble laget med 2 skrog. Ja. Men jeg har ikke vært underveis I en katamaran noen gang, så jeg vet ikke. Men altså, den ligger jo veldig mye mer stabilt sideveis. Den krenger jo ikke på samme måten, selvfølgelig. Kan litt spent på hvordan den ser ut inni? Ja, skal vi gå og spørre? Vi spør. Kanskje vi kan bo I hvert vårt skrog. Det virker ikke som det en sånn type båt man nødvendigvis overnatter I. Det virker som om det en sånn ut på turbåt. En daycruiser, eller en stor daycruiser. Liten weekendcruiser, kanskje. Fordi foran så går man jo bare ut på dekk. Ja. Så det jo ikke noe ned. Nei. Så da lurer jeg på, hvordan kommer man seg inn der? Ja. Nede der? Lili har allerede en teori. Jeg tror jeg vet det. Ja, fortell. Greia at delen der, ved siden av skjermen, Der hvor du legger kartene under den svarte plassen. Den kan du åpne, Ja, og så da det en liten stigen her. trapp ned. Ok, så da vil det si at der det ikke noe kabin, men et toalettrom. Ja, jeg vet ikke hva det Det ja, toalettrom. Du må offre kartene for å gå på do. Chanot. Fint. De begynner å få en fin liste med forhandlere nå. Japan, New Zealand, Tyrkia, Hellas, Kroatia. Plusset på Nederland, Tyskland, Estland, Storbritannia I tillegg til Norge, Sverige og Danmark. Det fine båter. De likte vi veldig godt. Ja. De var jo på sjøen for alle I Sandvika. Ja, og der det en stor del av den ene episoden omhandler jo V10 til Viknes. Og nå har den fått Motorbåt Award. Ja, den prisvinnende her på messa. Så gratulerer til Viknes. Det kjempegøy. Ja. Jeg blir litt stolt som nordmann når den går her og ser. Ja, absolutt. Sjekk førerposisjonen. Ja. Den hadde kledd deg, Andersen. Her du båtfører. Skikkelig. Her kan du sitte I litt røft vær. Ja. Sentrert, nesten. Wow. Så deilige seter. Jeg tror vi må bytte ut de setene I T-ene. Ja. Oh my god. Jeg veldig happy, men vi skal gjøre noen oppjusteringer, og da kan man jo få litt inspirasjon. Ja. Her ser vi Raymarine-installasjonen også, som Hans Christian og Karl-Erik snakket om. Dette Viknes S35. Her ser vi taket som kan åpnes på akterdekk. Vi ser kalesjeløsningen som Christian fortalte oss om forrige gang. Hvor man altså pakker opp hele kalesjen så den blir borte opp I konstruksjonen. Det jo så deilig på fine solskinnsdager, og så det superenkelt å montere på igjen når sola ikke nødvendigvis skinner, for tro det eller ei. Det hender det annen slags vær også. Plata som man kan heve og senke. Kjempesmart. Og 35 fot med så stort akterdekk med så mange sitteplasser jo veldig bra. Så har vi byssa her med en gasskomfyr vi kjenner godt igjen. Og så liker jeg veldig godt disse løsningene her, hvor man altså bare flytter. Ikke det at man kun finner de her, vi så jo nettopp at Marex har dem, og de har vært I lang tid, men det så skikkelig laget her.
god oversikt ut. Og hvordan det her nede? Det så fint. Det fint? Ja. Jeg liker det ordentlig godt. Ja. Så masse fin lagring. Så her det bad. Toalettrom og dusj. Den så litt grunn ut, den dusjen. Men skal du ha dypere dusj, så må du kjøpe flere fot. Og her, utrolig bra plassutnyttelse. Hopp, hoppa. Ja. Men man går vel via disse trappetrinnene opp. Helt klart. Nå har ikke jeg noe bredde i hodet, men den virker så bred. Den virker voluminøs. Litt samme følelsen som vi får ombord i TN, som ser mye større ut inni enn utenpå. Jeg synes det kult at de tør å begi seg ut på skyvedører i båt. Ja, Men de har sikkert testet det ut i en litt røff sjø. det vil jeg tro. Med en enkel der og en liten dobbel her. Og med mye lagring igjen. Fine greier. Og helt garantert lagring i trappa. Ja da. Viknes S35. Det må jo være en fin båt. S35 var fin, men du vil ha det større. S40. S40? Du, Ja. hva vil du si om sanitæranlegget her? Det er jo luksuriøst å ha dusj på akterdekket med, hva kaller man det? Dusjstang. Ja. Det er kanskje forbeholdt uthavn. Litt Eller- Det gleder jeg meg faktisk å se på utviklingen i havnene fremover nå. Ja, det kan Hvordan bli det kommer til å bli. veldig kjekt hvis det der er gjestehavnsbruk også. Litt sånn damer som slenger på hår og Ja. Ja, det blir bra. Uten moms i euro. Ser vi der. Lili er imponert over den dusjen. Se, hun har lyst på sånn. Når vi får ny badeplattform på TN, så kan vi sikkert ordne en sånn en. Klart vi får til det. Ja. Ja. Der har vi selvfølgelig lagring, og det har vi også der, sammen med landstrøm sikkert. Og så fin plass her ute. Men her har de altså lukket tak. Vil du opp først? Ja, for da lurer jeg på hvorfor de har gjort det, og det er sikkert en grunn til. Det er fordi at du sikkert kan være oppå der når du går opp. Det er solseng. Ja, fordi solseng, jeg tenkte det ikke. Det er solseng. Og det er klart, da offrer man jo Det er stola. klart at man trenger det, Ja. for da legger du deg der i stedet. Kanskje det er litt deilig med litt skygge også, når man skal sitte og hygge seg ute på dekk. Det er sant det. Ja. Så da er det bare å lukke igjen der og krype ut på, og så har man en fin solseng der. Ja, Og god plass her oppe også. absolutt. Og et lite kjøleskap. Klart vi må ha kjøleskap. Det er sikkert kjøleskuff. Ja. Sleipner fra Fredrikstad. For du har Janmar motorer, du har Raymarine navigasjon, du har Sleipner på trøstere.
Og jeg åpen for at det finnes andre leverandører som veldig, veldig gode, men man jo som båtmann veldig entusiastisk til det man har selv. Ja, det gøy. Du? Dette den nye VC30, det den heter? Fra Raymarine. Sånn ønsker jeg meg i T1. Fin da. Heter den V30 eller VC30? Nå ble jeg usikker. Men det kontrolleren i hvert fall. 40 kan jeg kjøre. Ja, det kan du. Men hvis jeg skal kjøre, så kan jeg jo ikke ligge bak der og slappe av. Nei, da må du velge. Jeg synes det hvis du ute og går i bølger her, Ja, den blir litt sånn utsatt med klatringen. du litt sånn, hoi, der gikk du over bord. Men det tror jeg vi kan forsvare med ideen om at hvis det bølger, så sitter man her inne og kjører uansett. Da det ikke så travelt opp på taket der. Det alltid veldig hyggelig å være ombord i en Viknesbåt, men det jo ekstra hyggelig når sjefen selv også sitter her da. Hei, Kristian! Hei, hei. Velkommen ombord. Tusen takk, og først og fremst, så ikke noen tror det har gått oss hus forbi, gratulerer med award! Ja, det jo fantastisk. Det jo den typen anerkjennelse vi drømmer om. Ja. Så å få det her nå med utdeling og pris, det kunne ikke vært bedre timing for oss. Nei. Viknes V10, som vi jo ble godt kjent med forrige gang vi møttes. Hva det folk sier da her i det internasjonale publikummet? Hva det de fremholder som... Nei, det jo på en måte alle egenskapene. Sant? Altså, det jo virkelig en familiebåt. Det 3 kabiner, det god plass, det den sosiale salongen på akterdekket, det åpne, altså at du kan åpne sånn opp inn i salongen inne, at du har, alle elsker jo også selvfølgelig de setene på baugen. Altså det har jo ikke blitt kopiert av noen ennå, så vi glad for det da, men det jo virkelig noe folk kommenterer hver gang. Og det gøy å lage norske båter om dagen, har jeg inntrykk av, i hvert fall hos dere. Ja, da, vi har holdt på å si, vi har jo det alltid gøy på jobb, men det jo litt gøy at eksporten har begynt å ta litt fart. At vi på en måte har hatt et slags gjennombrudd. I fjor så eksporterte vi over 50% av produksjonen. Og alt tyder jo på at det kommer til å skje igjen i 2026. Klarer du å levere nok? Altså, vi har jo muligheten til å skalere opp, det har vi, men nå har vi en sånn fin balanse i forhold til ordrereserve, horisont i forhold til fra man bestiller båt til man kan få båt. Men vi søker etter folk, det gjør vi. Så hvis det noen flinke håndverkere der ute som på jakt etter muligheter, så må de bare sende meg en mail. Ja, bra. Kan du love at det forblir helnorsk? 100%, det kan jeg love. Vi har ingen planer om noe exit eller å flytte produksjon eller noen ting, så vi 100%. Og så opplever vi at å bygge 2 merkevarer tar mye mer energi enn å bare forsterke den sterkeste vi har. Og da valgte vi oss, ok, greit, da gjør vi endringer på det som har vært skillsemodellene våre, så gjør vi de enda mer til en Viknes, og så tar vi de inn og skal beholde kvaliteten og historien og hele den biten der, men nå har vi
For eksempel i denne Viknes S40 Fly som du ombord i nå, har vi jo kalesjeløsningen fra V10. Sant? Skillsenavnet går ut, men det vil videreføres som en S-serie under Viknes. Sant? Så nå har vi Viknes V10, og så har vi Viknes S35 og S40. Hva er du mest stolt over da? Ja, mest stolt over. Det altså, på en måte så er jeg mest stolt over at vi har klart å vinne den awarden selvfølgelig, med V10-en. Men det er klart å kunne stå her med et så helhetlig modellutvalg i Viknes-drakt, det er jeg stolt over. Ja. Gratulerer igjen. Ja, Tusen takk. Og så er det brorsan som driver og tegner. Min bror er konstruktør og sjefsdesigner hos oss. Ja. Det er han. Så her også, altså dysjen, hvis du går opp igjen der da. Og så har han jo også som et litt sånn Vi lanserer jo ny logo her på messen også, samtidig som vi lanserer de nye Viknes S40 og S35. Og så har vi jo den nominasjonen på VT der vi endte opp med å vinne. Så hadde vi jo på middagen dagen før, så sa han ene som er med meg på salg og eksport, Torstein Nilsen, at Kristian, hvis dere vinner den prisen der, så skal jeg gå fra Arendal til Bergen og tatovere logoen. Og vi vant. Fantastisk. Har han begynt, eller? Nei, han er her. Så han er begynt å gå for å få god trening. Det blir både på meg, Torstein og hele videoteamet. Takk for oss. Takk for oss, Viknes. Gratulerer med en ny logo, nye modeller og ikke minst vinner av familiecruisere opp til 45 fot Motorbåt Awards 2026. Funnet tender. Ja, jeg tror du kan sykle dem. Jeg tenkte kanskje den, for da blir det gøy. Med rusjebane. Ja. Pedalbåt som heter Martini. Så det ser jo ut som du kan sykle dem på land, men de har ikke noe hjul foran. Så jeg vet ikke om du har et drag som du trekker ut. Ja. Men uansett, det er jo på vannet man skal ha med seg dragen sin. Jeg har jo med dragen på vannet alltid. Ja. Nei, jeg mener... Nå må vi videre. I'm going all the way up. I'm going all the way up. I'm letting go in my heart of everything that holds me down. No. And it's feeling like I've been in the groove. I can feel the love. Oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can make it. Not afraid to fall and bury shit behind me. Feeling like a stranger on a foreign land. Far away, far away, far away. Idea er et kinesisk motormerke fra en kinesisk by som heter Hangzhou. De skryter av å ha samme produksjonsprosess som bilindustrien. Jeg har faktisk sett Idea på en Fiat 500. Når den kommer inn i Gjestahana i Risør, da blir det oppstandelse. Eller kanskje det er mer et Kragerø-produkt av det. Båtbransjen er også innovativ. Ingen som skal ta fra dem det. Honda. Det er 300 V80. Hva er det vi har på akseparen? Jo, det er 2 ganger 300. I've been wasting my time. Feeling lonely. Også stor. Det står Yamahas hvite serie på rad med 450, 350, 200, 115 og 50 hester. XTO Offshore V8 5,6 liter, 450 hester. Og når vi først er inne på påhengsmotorer, så har vi Selva her. Er ikke det italiensk, kan man tro? Jo, det er det.
Og så Mercury, så har vi nesten komplett. Er det elektrisk, Lili? Jeg tror det. 75 hester elektrisk. 110 hester elektrisk. Det begynner å se litt mer ut som motorene, i hvert fall under vann. Elmotorene har jo sett veldig puslete ut under vann og over vann. Sett ut som en sånn kjøkkenvisp. Ja, men dette her var jo Fint. V10 425. Ja, da lurer jeg på om det er en som er enda større her borte. Mercury 600 Verado V12. Spørsmål. Ja, Hva slags type båt trenger man en 600 V12? ja i enkelte miljøer så setter man 3 eller 4 sånne ved siden av hverandre på hekken på en båt. Da har du 2400 hester da, hvis du setter 4 sånne ved siden av hverandre. Kan det da hende at du letter? Ja, det kommer an på skroget, men det kan hende at du har last ombord mellom en eller annen øy og Miami, som tollerne gjerne vil snakke med deg om. Skjønner. Nei, det var veldig stigmatiserende, jeg mente ikke det. 400-600 hester i V12, det kan ha sine andre bruksområder også, så klart. Ja, jeg vet du har lyst til å prøve det. Se her. Ja. Tøft. Jeg trenger ikke at det går så fort da. Nei. Det er racing-serien også. Det var poengsmotorhjørnet. Nå skal vi gå videre. Sjekk badestigen, Andersen. Ja, den er fin. Det her er altså en saksdor. Det er ganske lett å se at dette her er kusina til Axopar. Ja. Som man ser i den nye Axoparen, så er det jo som snytt ut av samme nese. Og det er fordi at designeren av denne båten, Sakira Motali eller noe sånt, en finne, han hoppet av Axopar og startet saksdor. Og har designet denne etter akkurat samme blyanten som han designet Axopar-båtene. Ja, men jeg skjønner. Ja. Så dette tror jeg er nytt i år. Og sånn som på Axopar 45-en, så er det jo også her disse utbrettbare på siden, så man får bredere båt. Det var til og med hengekøye på siden. Ja. Badestiger, Andersen. Ja, det er jo et mekka for sånne badere som deg. Ja, og så kan du ligge og dingle i hengekøya. Ja. Det er veldig fine båter. Det er det. Jeg antar at de bygges i Polen de også, sånn som man la til rette for Axopar-produksjonen. Er det sånn steppeskrog her også? Ja. Her, Lilly, er årets store nyhet fra IA Marine. Ja. Aura Cabin. Aura Cabin, hun er her, står det. 2 350 V6, Yamaha. Fin båt. Store dører bak, og enorme dører på siden. Hyggelig toalettrom. Hyggelig kabin. Her ser vi Yamaha 2 350 V6, 4,3 liter. Bredt og fint på siden. Deilig med disse dørene som, hvis de fortsetter å være enkle å åpne og lukke, så er det veldig fint å få åpna det så veldig. Kanskje litt oppsatt når man er ute og kjører, at man skal sitte der og se på mot hverandre, men
Da utnytter man jo plassen. Stilig førerposisjon. Veldig elegant når glasset går rundt hele. Fin solmadrass. Og jeg legger merke til Eraser LED bar der oppe. Den blir du glad for. Og søkelys på toppen. Ja, hva sier du, Lili? Hyttebåt. Flott hyttebåt. Absolutt. Til og fra Ja. butikken. Jeg vet hvorfor jeg ble litt negativ. Ja. Fordi at når jeg hører sånn skramlelyder som det her, Ja. da blir jeg litt skeptisk. Ja. Ja. Det skiller seg fra Derfor. Virknes, men det er jo to helt forskjellige produkter også. Ja, ja. Men så tenkte jeg, da ble det butikkbåten. Ja, ok. Ja. Men det er forskjell med høyttalere ute også. Hva er dette for noe? Lowlander Boats. Jeg likte veldig godt Cheek Plants. Ja. Synes jeg var fin. Men Chic, de har spesialisert seg på kaktuser, men jeg er mer opptatt av båten. Jeg ser på dette. Det var jo skikkelig tøff snekke. Litt sånn festivalbåt. Ja. Ja. Snekke med seilror, ratt. Sikkert noen snasende løsninger her. Har en liten kabin foran. Helelektrisk båt, Lili. Det liker jeg jo. Ja, det hadde vært gøy å vite hvor, Lang rekkevidde. ja, og i hvilken hastighet. Men det er jo en katamaran. Sir, congratulations on a great boat. Thanks a lot. Please Thanks a tell lot. us about the Lasai 32 KS. KS. This is our flagship. Yeah. We just launched it. It's a world premiere here in Düsseldorf. So definitely it's something we can even say unique on the market, since it's a 32 feet catamaran, fully solar electric, Yeah. which enormous range and efficiency. That's our target. We are not keen on high speeds, Yeah. just on efficiency and range. Yeah. So cruising speed would be, The cruising speed for this boat is going to be 10 to 12 knots. yeah, but that's not bad. And the range Exactly, then? and in that case, the range it's around 80 nautical miles. Okay, okay. So with a single charging. Yeah. So then you charge it before you leave, and then the solar panels Exactly. keeps it- Solar panels are charging the main batteries all the time, which has some 1.5 kilowatts Yeah. capacity, and then we have 2 times 50 kilowatt engines, and battery capacity of 125 kilowatt hours. But after 80 nautical, which is quite far, you need the plug on shore again. You need the plug on shore. You can do the boat, regular marine, AC and DC. So there is no issues. If you have facilities, you can do it fast charging, or you have a regular marine socket. You can do it. As well. Yeah. And approximately how long time to charge? So depends how much you can get from the grid. So it can be from 3.3 kilowatts up to 60. Yeah. So depends how much you can get it. So it means if it's a regular marina socket and supply, then over the night. Yeah. And if it's a fast charging, so something around 2 hours. Right. You can recharge your boat. Of course, depends how much you spend, and probably you will never spend it up to 0, or you will never drain your battery completely. So 1.5 hours to 2 hours, that's going to be enough with the fast charging. These are brand new boats for me. Where are they produced? So the boats are produced in Bilbao, Yes. in North Spain, in Basque country. We are, let's say, producing something around 25. This year has been 25 boats. Will you export them to the Nordics? We are planning to do for sure. So I think, especially 32 KS fits perfectly for fjords and your area. So we are definitely keen to bring one of it there. Thank you very much. It was You're very welcome. nice meeting you. Thank Thanks. you. Bye. Her kommer vi til Aksepar 38, premieren.
Det er jo den som du slipper ut. Ja. Ja. I og med at den er 38 og ikke 45, så har vi valgt å ta den helt fra akter og fremover i stedet. Så du får jo kjempestort akterdekk da. Deilig. Kan sitte og vippe med beina ned i vannet. Ja. Sitte på benken der, både inn på dekk og jeg kan tenke meg kanskje at den er enda mer verdifull hvis du har akterkabin. For dette er en variant uten akterkabin. Så her har de jo valgt kjøkkenet bak. Og som vist 3,4 millioner med 19% watt, altså moms. Så legger du på litt til, og så skal du ha noe utstyr, så det koster fort oppunder 4. Her er vi kjøkkenet. Med vask. Ja, kjøleboks. Vi har kastet ut Garminen og fått inn Simrad i stedet, se. Mindre skjermer. Så er det nye stoler. Og i denne varianten så er det altså sitte rundt bordet, men dette har jo ryggstø som kan ta seg sikkert, så du kan sitte som i bussen. Hadde du hatt akterkabin, så hadde inngangen vært der. Så er toalettet under sofaen der, tenker jeg. Og den fine stolsenga foran. Litt annen fordeling her. Med et rom som er høyere, i stedet for det vi har ned i gulvet. Jeg er skeptisk til løsninger som dette, fordi jeg synes det ser spenstig ut på sportsbiler og spenstig ut på båter. Men sportsbilene skal ikke ut i sjøen. Og jo større åpninger og jo mer fiksfakser vi, jo reddere er jeg for at det skal komme ingen vann. Her har vi kabinen. Så den som står her er altså maks 3 personer. 2 der, og eventuelt en der. Og en liten vask der. Her har vi den med sittegruppen foran. Og litt annen løsning nedi. Og baderom, ja. Riktig. Det hadde jeg foretrukket. Her er varianten med akterkabin. Jeg hadde jo ikke vært i tvil. Jeg ville jo ha hatt med akterkabin. Hvis jeg ikke skulle hatt akterkabin, da ville jeg hatt sånn åpen i stedet. Ja, det er sant. Ja. Men se på det vinduet der. Dette er jo Axopar 45. Den er morsom å se. Jeg har aldri sett i virkeligheten før. Jeg tror jeg ikke går i norske farvann nå. Brabus-variant. Og her er disse mye omtalte sideveggene som slippes ut. Det er veldig middelhavsk. Dette har jeg gledet meg til egentlig, å se denne. Det er jo en liten stund siden den kom nå. Her sitter det 350 på. Sånne detaljer synes jeg er litt deilig. Nå er det klart du våkner til å se rett på Mercuryen din, og noen vil jo være veldig glad for det, andre vil jo foretrukket om de fikk se vannet eller stranda på innsiden der du har ankret opp. Men kjempestor og flott solmadrass. Brett på sidene, og disse, som de jo var tidlig ute med. Nå ser vi det på mange. Her åpner det seg opp, og dette er jo virkelig den store forskjellen fra 37 og 38. For her er det virkelig voluminøst. Kjempeplass. Med galley eller byssa i midten, og førersofa, og fantastisk førerposisjon. Men også her, Garmin ut, Simrad inn. Her er det ganske romslig. Her er det ikke romslig. Det er den minste potta jeg har sett i hele mitt liv.
Men den der kan vel ikke brukes av andre enn barn. Hvordan skal man få det til? Ja. Og bordet går på skinner, så det kan trekkes akterover eller forover, og det gjør også hele den kjøkkenøya i midten. Og foran, romslig. Det er fremdeles akselpar. Knekken i ryggen du må ha for å komme ned. Og romslig dobbeltseng foran. Vask. Og her tror jeg det er større muligheter. Har du veldig høyt under taket? Ja, det var fint. Her er det altså dusj. Toalett omtrent som det skal være. Og fint design. Rett ut. Akselpar 45. Opp gjennom makkedøra. Jeg lurer på hva de syns om at alle har kopiert dem de siste 5-6 årene. Ja, men det var hyggelig å se. Akselpar 45. Her var det en ganske svær solseng nå. Ja, enorm. Jeg likte den godt, jeg. Veldig gøy å ha sett 45 live. Ja. Vi har sett den veldig mye som reklame på YouTube. Ja, har jeg det. Det hadde vært gøy å sette den i norske farvann, men hvis båtåret 26 blir bedre enn båtåret 25, så kan det hende, men ellers så tror jeg at den nøkterne utgaven av meg, selv om jeg er akselpar-eier, sier at den nok ikke blir å se i norske farvann i 26 heller. Jeg håper jeg tar feil. Her er Brabus egen stand også. De brander jo både biler og båter, men her har de gjort om på en 45, så vidt jeg kan forstå. Så den er jo åpen. Den har topp med glass foran. Den ser jo enormt stor ut. Og litt militær. Her er Iron. De har vi sett noen av langs svenskekysten, og det er vel fordi de er svenske. De var vel også representert på Göteborg-messen, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Er det en utfordrer på en måte til Goldfish, eller er det ikke det? Vi får være patriotiske nå. Ja, jeg velger å si nei. Ja.